historien, til Norges historie, og prøve å skille mellom to typer nasjonalisme. Nasjonalisme som ble importert til Norge, og den ekskluderende, skaper hat mot minoriteter, og folk har tatt avstand fra denne type nasjonalisme, fordi ved stortingsvalget i 1933, så folk stemte ikke på NS-partiet. De stemte ikke på. De fikk 3%, og det var et knusende nederlag for Quislings parti. Folk vil ikke ha en slik nasjonalisme, fordi den kolliderer med den autentiske nasjonalisme som ble utviklet og basert på tanker fra Wergeland, fra Bjørnstjerne Bjørnson, Fridtjof Nansen, og disse folk har skapt en nasjonalisme som skiller seg fra nasjonalisme i andre europeiske land, alle sammen, med følgende. I alle andre land så opplever man i deres historie konflikt mellom de nasjonale og de som står for demokratisering. Det er konflikt. Dette finnes ikke i norsk nasjonalisme, rett og slett fordi de som står for nasjonal frihet er samme som står for demokratisering, som Wergeland, som Bjørnstjerne Bjørnson, Ibsen og Fridtjof Nansen, alle sammen. Jeg har oppdaget at nasjonalisme blant nordmenn tabubelagt. Og det er fordi etter krigsgenerasjonen har opplevd verden annerledes enn den nye generasjonen. De har opplevd en nasjonalisme som skapte krig og elendighet i Europa, holocaust og nasjonalisme som ble importert til Norge. Også har brukt kristendom. De brukte Luthers skrifter for å forfølge jødene, for å legitimere deportering av jøder ut av Norge. Og de brukte de norske historiske symboler